Ay, estoy como con. En gumo, weón. Más hasta en el de esa era. Måste, blaute, grå, kalde morgonen. Men nå det slutt på det. Det sommer, det sol og det tirsdag. Ja, nå stort. Se her. Nei, det kommer bare til å bli en nydelig dag her. Kommer det bli en skyfri dag? Disse slørskyene, de garantert vekk om en time, de. Jeg har en fin dag, du, og her skal vi kose oss i dag. Det vel fortjent. Lørdag 2. april var det et salgsframstød for mat fra Extremadura-regionen på Plaza de España i Mérida. Det ble tilbudt for salg en rekke forskjellige produkter, og det var også mulighet til å kjøpe og smake biter. Jeg la bare bildene tale for seg. Det er veldig, veldig mye god mat som blir produsert i Extremadura. Todo es de alimentación.